car, yeah, I own that. Crazy color rims, they tone that. Starting on Instagram, where your home at? Ooh, how you know I know that? I see your bank account, let's blow that. Let me hire you for a minute, wait a moment. Hanging up, calling right back, then I told her. I don't know, it's just something about ya. Got me feeling like I can't be without ya. Anytime someone mention your name, I be feeling as if I'm around ya. Ain't no words to describe you, baby. All I don't know is that you take me high. Can you tell that you drive me crazy? Cause I can't get you out of my mind. Think of you when I'm going to bed. When I wake up, think of you again. You are my homie, lover, and friend. Exactly why you light me up inside. Like the 4th of July. Adrenalin i kroppen. Hæ, hva sa du? Så kalte du det? Adrenalin? Jeg trodde så armenalin. Så for all I want, all I need is your loving. Baby, you make me hot like an oven. Since I came, you know what I discovered. Elise og Ine, og resten av gjengen går litt lenger frem. Men ja, i hvert fall, jeg tror vi skal på Wayne's. Trønderske? Ja. Ja, men jeg tenker på væske. Ja? Ja, selvfølgelig. Jeg gjør den, jeg tenker den igjen. Og Ina roet seg litt ned, eller litt, vi er begge litt sånn grossed out. Men det som skjedde da, det var at det var en mann som kom bort til Ina og bare... Han kom helt nærme sånn. Og så gjorde han sånn. Ja, og Ina bare strakket seg unna. Jeg fikk med det, og hun strakket seg litt unna da. Og vet du hva, det her var priceless, og det var så ekkelt. Men... Nå er vi på vei til... Fargegata. Oi. Vi på vei dit, så... Yes! Dancing in the mirror, singing in the shower. Lekt litt veldig... Lekt litt veldig... Vi har lekt på dere... Likbrassen bort på der, og... Had the time of our lives. Nå skal vi finne noen skaffe, for jeg og Ine bare krever etter frappuccino. Jeg føler at det også var å sitte
so excited. Litt sånn mørk sjokoladesmak. Veldig mørk sånn. Jeg tror jeg kan bli vant til smaken, da blir den god liksom. Men den var ikke ille. Ja, nå synes jeg den god. Vi er på vei hjem. Etter en lang dag. It get real though, real love, so I know that it will though. You been waiting like we'll call. I'ma pick you up like a newborn. And dream on, it's the high life. I see a star in your eye, you just too bright. Got the good grip, you wanna hold. Akkurat nå så sitter vi på rommet til Ine, og jeg har akkurat redigert ferdig vloggen, men jeg fant ut at jeg ikke har sånn outro eller ending eller noe sånt der, men etter vi kom hjem hit, så vi bor på sightseeing i Nærby City, og det var veldig city. Så vi var ute en time cirka, så kom vi hjem sånn halv tolv ish. Nå klokka halv ett, så siden vi skal ut og grille og sånn i morgen, så må vi få litt søvn, så vi skal fjerne sminken og bare baste opp videoen her nå. Så ja, vi ses i morgen forhåpentligvis, og så snakkes vi. Bye!